kvinne Milano av Sigismes I hensynsbelte, og med Sigismelte fast med to store gode oppslott, samt rømningsfri av tid fra hver bagasjekilskilte med sentimenter slått av. Vær forsiktig når du åpner bagasjekilder, sånn at ingenting dette ut og fører for at flytrensen til sjekk sånn, og glem igjen noen ting ombord. Rekking det først til at vi oppmerker røykområdet. Og med det så gjenstår det bare å si tusen takk for at du har fått bli med oss I Sassasalen, så ønsker alle sammen en riktig så fin dag. Please keep your seatbelts fastened. Keep seat back and table upright. Escape routes free from cabin baggage until seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. And if you're leaving us, ensure that you do not leave any belongings behind. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope you have enjoyed this flight with Vistas and Starlines today. Until next time, thank you and goodbye.
Cool, that's it.